Hei sånn, folkens, og velkommen tilbake til Galactic Craft. Siden siste episode så har jeg gjort noen små ting her, som dere sikkert ser. Vi er ganske langt ute. 1500 pluss 300. Det er på grunn av at vi har funnet en ny dungeon. Så vi skal ta en tur ned her og sjekke hva som... om vi kan finne noe. Vi må jo ha mer av de tingene vi trenger. Så skal vi se, skal vi bare få tatt ut den her nå. Vi må finne et, det vi leter etter, det er jo fortsatt et schematics til til en hva heter det da? Schematic til en Tier 2-rakett. Sånn at vi kommer oss videre til veldig mørkt. Jeg vet ikke om det er bare... Nei, ja, bright. Så det er ikke masse dere ser ut av dette her. Men ja, Tier 2-rakett. For å komme oss videre til en... seriøst, jeg med kiste allerede? Åja, det var bare... vanlig kiste. Jeg kan ta og gjøre sånn vi. Så kan vi putte litt stash ned i her. Som vi ikke trenger. Det trenger ikke vi. Ja da. Skal vi se. Tier 2-rakett. Og det er snakk om. Vi må ha det for å komme oss videre til en eventuell Mars. Oh. Jeg elsker disse her. Det er så digg når du bare kan fyre av gårde noe lys, og så ser du hva du treffer. Det var mer, ja. Nei. Kom igjen. Dø da. Han vil ikke dø. Der. Åh, det var... Døde ikke han da? Tror det fikk han. Hvem er det som skyter på meg nå? Det er noen inni der, ja. Greit. Sånn. Det var fryktelig mørkt. Ser jo ingenting, jo. Nei. Så ta ut den, og ta ut den. Yay. Håper dere ser noe. For det er veldig mørkt for min del også, faktisk. Men det kan jo sikkert være fordi at det er veldig lyst ute her hos meg akkurat nå. Hei. Hei! Ja, panikken tok meg. Heldigvis har vi bra med armor, da. Wow.
Her inne har vi den store... The boss fight. Så da skal vi ta og hive oss litt gulrot. Så er vi klar. Perfekt at han kastet meg opp her. Takk skal du ha. Vi tar han. Come on. Han er du. Jeg begynte å lure på hvor nøkkelen og alt det greiene der var blitt av han. Fikk hun noen nøkkel da? Hello. Ikke si at det er datt inn i lavaen og brant opp. Der er han. Yay! Tier 2 rocket. Nice. Akkurat det vi trengte. Far board. Disse her trenger ikke vi. Fantastisk. Det kunne jo ikke ha gått bedre. Så da har vi en Tier 2 rakett som vi kan komme oss tilbake igjen nå og få bygd. Men da er det et lite men. Vi må komme oss tilbake igjen til basen vår. For nå er jeg litt usikker på hvor den er. For jeg glemte å sette en waypoint. Men jeg tror vi skal klare å finne den. Men nå er jo det selvfølgelig også da mørkt. Hvorfor har ikke jeg på den? Sånn. Den kan jeg ta. Wow. Jeg tror det var noe 800 et eller annet. Her er spor etter meg. Her er noe spor. Vi får prøve å holde følge med sporet. Og så mister vi selvfølgelig sporet. Ja. Vi prøver å stikke tilbake, i hvert fall til 800. Så får vi bare håpe... Ah, her er sporet igjen. Yes. Så får vi bare håpe at... vi finner tilbake igjen, for der er jo raketten og alt. Vi må ned igjen på landjorda vi nå, og så får bygd oss en Tier 2 rakett. For å komme oss til Mars. Der har vi han. Yay! Nydelig. Oksygen vår er nok. Lunde greit. Skal vi se. Moon turf, dirt, tin decoration box. Vi kan ta og kanskje vi skal ha med oss noe litt her. Not enough power. Selvfølgelig. Åh, den er full av det. Ja, det er good. Vi er nesten full der. Skal vi se. Skal bare skrive en rask melding her. Sånn.
Men det vi skal gjøre her da, det er energy storage. Ja, vi kan la dette være. Skal vi heller ta og gå opp her, så har vi nok stopp. No fuel til load. Er det noe fuel her da? Ingen verdens ting. Ok, da skal vi ta og gjøre sånn. Nå må jo vi bare vente til det blir dag igjen, vi da. Sier jeg var så dum og ikke... Ei. Bare loader den her før vi... Før vi for. Før det ble mørkt. Men vi har heldigvis en del... oksygen enda. Så det er bra. Og vi har veldig masse greier her. Så jeg tror jeg skal ta og sette ned den her. Og skal vi få kjørt litt grann av dette her ned på landjorda igjen. Elevator. Nei, vi trenger ikke den. Her kan vi hive inn i shiny ingot. Ja, vi skulle jo bygge denne her, vi. Jeg tror vi bare tar den med oss opp på Mars. Fakler er ikke vits å ha her, for de dør bare ut. Her er jo ikke oksygen til å brenne noe, så det. Så lurer jeg på om vi skal ha med oss deg. Og en inverted lamp. Ja, tror vi gjør det. For akkurat hit skal vi faktisk ikke mer nå. Så jeg kan ta med det her nå. For det fungerte jo ikke skikkelig en gang. Oi. Sånn. Nå vet jeg hvor tid det blir... Nå er jo månen, nei jorda, er jo rett over oss. Så det kommer nok til å bli litt, ta litt tid før vi får sollys, tenker jeg. Skal vi se, moon turf, det trenger ikke vi. Stone trenger vi ikke. Og her kommer sola. Nice. Det trenger vi. Men det tar vel litt tid før den er så høy at disse her begynner å funke. Så vi får smøre oss med litt tålmodighet, tenker jeg. Skal vi se, her er 40... Ja, så da trenger vi egentlig bare... Ja, det er jo ganske fulle disse her, sånn. Sun is not visible. Men nydelig at vi fikk tak i en TIA-2-rakett da. Den blir meget grei å ha med seg. Jeg lurer på om jeg bare skal gjøre sånn med den. Så da har vi den i hvert fall.
Kom an, snur dere da. Vi skal plukke opp disse også når den tid kommer. Den er grei. Nå kan dere gjerne snu dere, altså. Nå er jo sola høyt oppe. Så da ser det ut som vi kanskje skal begynne å kompresse en haug med ting og tang for å få en Tia 2 rocket. Rocket, eller rocket, så jeg sier. Come on. Turn around. Det er jo der! Jeg ser han. Ser han her fra også da. Det er bare å snu seg. Vi får ta en liten light snack imens. Ja, han er der fortsatt, ja. Det var snus jeg, folkens. Come on. Collecting energy. Ah. Ikke masse det, da. Ja, da går det sakte men sikkert opp. Her er ikke noe her som skal fylles nå, så den er bra. Den kan vi ta vekk. Så det er kun inn her. Det er sånn vi vil la den få lode litt først. Der snur de seg. Det var noe på tide. Så her, ja. Så da er den på 100%. Så da skal vi bare ha med den. Sånn. Da. Let's go. Nå håper jeg bare oksygen min heldig til vi kommer oss ned igjen på jorda. Så da tenker jeg rett og slett at vi skal ta og få lage en Tia 2-rakett i neste episode, eller i hvert fall begynne på. For vi har litt å ta tak i. For den Tia 2-rakett, du skal faktisk ha ganske masse greier, men nå har jo vi ganske masse ressurser. Så jeg regner med at det skal gå ganske bra, faktisk. Men vi får se. Det blir spennende. Og ja. Jeg tror rett og slett vi bare avslutter episoden nå da.
så snakkes du på igjen når vi har landet på jorda. Så tusen hjertelig takk for at dere så på denne episoden. Og nå er jeg tilbake igjen fra ferie, så nå fortsetter vi. Og så må dere ha en fortreffelig kveld videre. Så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra!